Ideen bak den serien her er jo å dokumentere hverdagen til Polarnatt Media. Ikke bare reisinga, ikke bare det artige vi gjør, men det her er jo faktisk det som blir hverdagen til Polarnatt Media her i Hammerfest, så får henge med. Jeg er på Probarens på planleggingsmøte på jobben for 2020. Yes, hello. Det vil si, du må presentere deg og si, hvem er Probarens? Probarens er et lite utviklingsmiljø i Hammerfest, som er egentlig støtteapparatet til gründere, oppstartsselskaper, men også bedrifter og vekst. Det er jo min største kunde, så jeg er jo jækla glad for at jeg har dere så. Ja, nei, vi er jo veldig fornøyde, og vi ser jo at vi må nå ut i forskjellige ulike kanaler for å nå frem til ikke minst våre kunder igjen. Og det er blant annet gode historier gjennom små videoer kan være viktig for oss til å nå ut til andre mennesker. En annen ting er også å være synlig. Så, og det tror jeg vi har mye å lære av hverandre. Der du er flink på det du gjør, og vi er flink på det du gjør, og da får vi en god match, tror jeg. Ja. Yeah. Så vi er veldig fornøyde av å kunne bidra her også. Perfekt. Jeg får ofte spørsmålet, hvem er Polarnatt Media, og hvorfor sier du vi når det er bare du? Jeg hadde et møte med en bedrift der jeg skal presentere en idé for dem. De var litt nysgjerrig rundt Polarnatt Media, og ja, Stian, vi skjønner jo at det er du som filmer det her, men er det du som står bak, eller hvem er det som står bak ideen? Nei, det er jeg. En redigering, da. Nei, det går bare. Veldig aktiv på sosiale medier og Facebook og markedsfører seg der. Hvem som gjør det? Ja, det er jo også. Grunnen til at jeg sier vi, er jo for at fokuset skal være på Polarnatt Media og ikke meg. Men planen for dette året er også at Polarnatt Media skal gå fra å være en til å bli vi. Sånn som det er nå, så jobber man veldig bredt fra å sitte nå og levere logo til nyoppstartet bedrift her i Hammerfest, LG Bygg, der vi skal levere logo, innholdsproduksjon. Og på sikt nå så jobber vi med å kunne levere unike nettsider til kunden, at vi kan levere et helt produkt. Men samtidig også at vi har fått stolt over å ha lokale kunder, så har vi også fått vært, må være stolt og ydmyk å si, at vi har fått større bedrifter vi skal lage innholdsproduksjon for i utlandet. Og der tror jeg det er veldig sånn at måten man har tort å satse på, tort å si at man er god på det man gjør, der vi sagt vil levere kreative videoer som skiller seg ut og skape oppmerksomhet med det som er utrolig viktig, at de blir husket. Ideen til Polarnatt Media fikk jeg når jeg var på sykehuset. Jeg hadde gjort en haug med operasjoner over flere år etter å ha gått fra 10 meter og rett ned i bakken med snøscooter. Jeg hadde ikke noen erfaring enn at jeg laget to middelmodige vloggepisoder fra rullestol på sykehuset. Så når jeg ringte hjem og sa at jeg skulle starte bedrift, så tenkte jeg meg at her er det smertestillende som snakker. Her har vi meg på sykehuset, og så har vi Polarnatt Media, som er målet og ideen. Imellom der er det en jækla stor utfordring for at jeg skal nå målet. Jeg hadde ingen filmutdanning, og kunne ikke en dritt om filming. Resten med at jeg ikke har kamera, har ikke ditt, jeg har ikke det av utstyr, det er bare unnskyldninger for å ikke nå målet. Jeg er på tur til en som inspirerer meg veldig. Han har gjort det lenge, men spesielt etter jeg startet egen bedrift. Hvis jeg trodde at jeg hadde utfordringer med at jeg ikke hadde noe utdanning, jeg hadde ingen filmutdanning, startet å filme med en mobiltelefon, så hadde han hatt langt større hindringer enn meg. Men jeg vet at han vil ikke se på det som hindringer. Jeg har aldri hørt han komme med unnskyldninger. Han driver egen bedrift. Han er vel en av de mest aktive personene jeg kjenner. Turer, skuter, ATV, fjellet, fiske. Kjørt motocross også etter han skadet seg, så han inspirerer meg veldig.
Seier mekk og frytrykk. Alleis! Jeg peiser på med filming med en gang. Nå er det ikke å bli varm i kroppen en gang. Takk for sist! Navnet ditt, og så presenterer du bedriften. Thomas Josefsen driver TMEK og fritid AS, og vi driver på med sveising og skruing og vedlikehold av det meste av kjøretøy og ting da. Man skjønner at du sitter i rullestolen. Kan du egentlig fortelle litt om ulykken? Ulykken min skjedde i Berlevåg i 2006 på en motocrossbane. Roterte fremover over et hopp og landet på nakken. Ja, da, når jeg knakk ryggen med hjertenivået cirka, og ja, ble nu umiddelbart lam da, for å si det sånn. Det var litt weird å våkne opp da, og skjønne hva at man var fette lam i hvert fall når man våkna da. Jeg har jo suttet i rulleskole et par måneder selv. Så jeg skjønner jo litt når jeg snakker om hindringer, sant? Når jeg kom på denne episoden og skulle lage det, så begynte jeg å prate om hindringer her, hadde med at jeg hadde ikke noe utdannelse, noe filmutdannelse. Da, faen, det er jo egentlig bare små greier, for jeg husker når jeg satt i rullestol et par måneder i rullestol, hvor sinnssykt mange utfordringer det er. Og det å da skal drive eget firma og jeg, sånn som jeg kjenner deg, så vet jeg jo at du aldri ser på ting som hindringer, og aldri har du kommet med unnskyldning. Nei, det blir jo litt annerledes å drive på med verstedrift fra en rullestol. Det er jo ganske mange hindringer, løfting og bæring, og det blir mye at man dytter med ATV og vinsjer og taljer, og det beltebytte på en scooter, for eksempel fra en rullestol, det er jo et kapittel for seg selv. Jeg ser jo, jeg var innom Facebook-siden din, og det er jo litt sånn her, for meg er det jo jækla artig å lese på anbefalingen, på det du har på anbefalingen, så er jo, har utført 3 jobber for meg, altså, det er jo bare skryt her, og stort sett utført på kveldstid og midnatt, og ja, god service, døgnet rundt, og utrolig bra sveiser, rask løsningsorientert og sånt. Det er jo ikke kult å ha sånne tilbakemeldinger. Ja, det blir vel veldig mye kalt flekstid her. Her blir det jobbet i alle døgnets tider, for å si det sånn. Så prøv å få dunka unna jobben rimelig fort. Egentlig, hvis du kan fortelle litt om hva du, hvis du peiser på, tenker du, hvordan du tenkte om livet etter med skada, og at du begynte jo ganske kjapt etterpå å kjøre motocross. Ja. For mange så er ikke det å skjønne hva prestasjonen er. Det er jo egentlig sant. Man har jo en spesiell tankegang. Ja, man ble litt forbannet når kompisene, man kom på banen og hadde kjøpt seg cross-ATV og kom på banen der og med 4-hjul i stedet for 2, og så sa de andre cross-kompisene at jeg har fått utdelt støttehjul fra trygdekontoret. Jeg bare tenkte, fuck you, nå bygger jeg en sykkel her, cross-sykkel selv her, og så skal jeg faen vise dere. Så det var jo litt artig da, å få bygd seg en cross-sykkel igjen etter en sånn skade, og greie å kjøre løp, og faktisk vinne noen løp i motionsklassen også igjen. Det er litt annerledes, for å si det sånn. Du må ha starthjelp og startstopp, eller noen til å ta imot når man stopper. Som for meg, og det er jo en av grunnene jeg er, for at både før jeg startet bedrift, men spesielt etterpå, så er jo du er jo en stor inspirasjon for meg, men at tenker det er ganske mange år som du kunne ha vært ute og snakket med, som har lyst til å komme ut i arbeidslivet og har det. Jeg tenker jo hva tankegang egentlig man må ha sånn, for å få ting til, for jeg vet at du er en person som ikke ser på hindring eller kommer med unnskyldning. Nei, må være akkurat dum nok til å bare gi gass. Det
Det, jeg vet ikke. Det er vanskelig å si. Må bare prøve, rett og slett. Det, ikke være redd for å gjøre feil, for å si det sånn.